Nei, det var ikke bildet. Ja, sorry. Til Tamara fra Renato Niklas. Ja, det er 2-3 grader. Det er litt åpen den, da. Er du populær, så er du populær. Hvor er mobilen? Til Aina. Det er til Aina fra Vera. Fra Vera. Fra Vera? Aina. Jeg vet ikke, da, pappa, hva er det? Den der leser han på. Du, Nico! Var det det? Jeg må dra likevel. Er det Justin Bieber-bilder? Er det? Er du glad, Tamara? Golden Circle. Ta feliz? Golden Står det ikke det? Nei, det er ikke Golden Circle. Er ikke det? Er det? Står det? Golden Circle? Det er til 900. Det er det som koster 900. eller noe, det. Det er Golden Circle hvis det er 900. Nei. Nei. Jo. 600 koster den. Ja. Ja, det står Golden Circle. Hvordan skal få det via? Konsert. Ønskeplasser. Hvordan skal få det via? Hæ? Er det ikke utsolgt? Er det fordi det er Jonathan og Jo, deg? jeg og Jonathan kjøpte den gangen det var. Som etter en gang du sa det til meg. Du har ikke sett den i skogen min? Du må skrive til Jonathan. Han lurte veldig på hvordan du kom til å reagere på det. Altså. Den er til Aina fra Hvem er dette fra? Antilisen. Fra Vera, ja. Stav. En ekte Justin Bieber-fan. Nei, det er en helt annen Vera. Ja. Så kom det på deg veldig nå, du. Du kommer sent der. Det er en stor her. Nei, ikke den. Er du glad, vennen min? Nei, da er det ikke mye større. Store. Har du vare på den, da? Til. Det er mobilen min. Om du ser hva du tar deg til lyset på? Å jo, da, jeg ser den. Det er greit. Hva i himmelens navn er det der? Det er sånn. Å ja, det sier Å det. ja, men det Så var er det en annen sånn derre